Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og det her Vlogmas dag 7. I dag så skal vi gi dere noen gaveideer hvis dere ikke har handlet ferdig julegavene enda. Det er bare noen kjappe, ganske enkle ideer, men det er ting vi hadde likt å få selv da. Ja, la oss kalle det det. Første er en kopp. Kjenner du noen som elsker kaffe, hint hint Maria, eller te, hint hint Kine, eller kakao, hint hint Norway Twins, så er jo en kopp en veldig fin idé. Og så kan du da fylle den med enten kaffe, du kan fylle den med litt kakaoposer og noen små marshmallows, eller forskjellige te, eller hva det måtte være. Men det her er en veldig sånn omtenksom gave, synes jeg. Fordi at hvis, for det første, det er veldig mange som sparer på kopper, sånn som to i dette rommet. Men det er alltid veldig morsomt å få kopp, og da å putte noe oppi sånn at ikke det bare er en kopp, er jo en veldig fin gave. Jeg kom over en nettside her om dagen, jeg linker den under her, som heter truestory.no, og hjelp! Der kunne du kjøpe gavekort, og du kunne kjøpe opplevelser, blant annet sånn der at du kan fly i sånn vindtunnel, vet du. Det ser så gøy ut, jeg har så lyst til å gjøre det. Men du kunne kjøpe det, du kunne kjøpe vinsmaking, ølsmaking, spa-opphold, masse forskjellig. Men jeg synes den nettsiden var kjempefin, så jeg hadde lyst til å nevne den her, fordi at altså, fedre for eksempel, kjempevanske å kjøpe til, hva med ølsmaking, eller et eller annet sånt. Kanskje jeg er vanskelig å kjøpe til, så kanskje jeg kan fly i vindtunnel. Hvem vet? Det var bare et forslag. Men i hvert fall, den nettsiden synes jeg var genial, så jeg hadde lyst til å nevne den i hvert fall. Det finnes så mange forskjellige gaver til sminkeelskere der ute, at det er egentlig helt vilt og litt vanskelig å velge. Men det er veldig mange butikker og nettsider som har nå litt sånn forskjellige gavepakninger. Det er nok noe de har stort sett hele året, men det er også noen som setter sammen spesielle nå for jula. Jeg ville vise frem bare det her som et eksempel. Det her er et gavesett fra Soiva, som jeg fant på douglas.no, som er 8 av leppeproduktene deres. Det her er Liquid Shiny Lipsticks. Og da får du masse forskjellige farger, så du får liksom noe som du kommer alltid til å treffe personen som får den her med en av dem i hvert fall. Men det er jo alltid gøy å ha mange som man kan teste. Pluss at hvis du har mange veninner du skal kjøpe en liten veninnegave til, så kjøp deg et sånt sett, del opp, gi et leppeprodukt til hver veninne, og da kan du ha masse forskjellig å ta, så en eller annen farge passer til en eller annen veninne. Ja. Så da kan du heller kjøpe et samlet sett, men dele det opp og gi det bort i smågaver. Hva med en bok? Jeg og Pia liker jo bøker. De bøkene vi kanskje liker mest er kokebøker. Hva med kokeboka til Tanya Burr, kanskje? Det her er... Tanya Burr er jo en YouTuber. Jeg og Pia er veldig glad i YouTube-bøker. Altså bøker som er skrevet av YouTubere. I hvert fall de vi følger med på. Ikke generelt alle, men... Tanya Burr har en bakebok. Naomi Smart har en vegan kokebok som er kjempefin. Altså, det er mange, mange kokebøker der ute som er kjempeflotte, og som kan være fine å kjøpe til noen som er glad i å lage mat. Til Harry Potter-fanen der ute, så har nå Fantastic Beasts and Where to Find Them har kommet ut i manusutgave, akkurat som hun ga ut manuset til Harry Potter and the Cursed Child. Jeg har den, og jeg har lest den, og jeg har lyst til å lese den en gang til. Jeg holder nå på å lese meg gjennom det her. Jeg har sett filmen, og fikk den her av Pia når vi var i London. Veldig kjekt, fordi at vi som er Harry Potter-fan, vi vil leve i den verden så lenge som mulig, så jo mer som kommer ut, jo bedre er det. Eller for de som liker koselige julebøker, eller bare vanlige fiction-bøker, finnes det også utallige bøker å velge mellom. Jeg og Pia, vi er litt sånn at vi liker liksom den der litt ungdomssjangeren. Vi har ikke helt vokst av oss det. Fordi vi liker å drømme oss bort i en verden hvor alt er mulig, og hvor magi og sånn finnes.
Stort sett er det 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 handler om når du leser ungdomsbøker. Mm-hmm. En eller annen form for vampyr er et eller annet sted som er superkjekk, eller et eller annet. Altså, du skjønner driften. Altså, et eller annet sånt. Men det er i hvert fall veldig morsomt, og det er det sikkert flere enn noen som synes også. Men selvfølgelig er det til moren eller faren din, så kan det være... Selvbiografi av en eller annen kjendis, eller fotballsparker, eller noe sånt. Noe. Mamma frika helt ut på bokhandleren i går, fordi hun så det at Tom Egeland, er det han heter? Hvem vet? Har kommet ut med flere bøker, så kanskje det er gaven til mora di også, hvis hun friker ut av Tom Egeland, som kanskje heter det, eller kanskje ikke heter det. En annen ting som man kan lese er blader. Du kan gi bort et abonnement på et blad, mm-hmm. for eksempel. Det får du også kjøpt gavekort til, sånn at personen kan velge blad selv. Vi hadde bare det nye liggende, sånn at vi hadde noe å vise dere. Da. Det var liksom derfor vi valgte det her. Men du kan da gi bort et bladabonnement, og få en som elsker blad. Hvis du har en tenåring som er interessert i mote eller sminke, eller noe sånt, så kan jo et abonnement på et blad være veldig fint. Eller hvis du har en venninne som er veldig interessert i interiør, så finnes det utallige interiørblader. Så det er faktisk en veldig fin gave det også. Mm-hmm. Eller, hvis ikke du er interessert i å gi bort et abonnement, så ta og kjøp, for eksempel sånn som Pia sier, interiørblader. Det finnes mange forskjellige. Mm. Kjøp en liten bunke med det. Har du en venninne eller en kompis som, kanskje ikke en kompis da, men en venninne som skal gifte seg neste år eller året etter det, så kjøp masse forskjellige brudeblader, legg dem i en bunke og gi henne det, eller han. Så sjekk det også. En ting som aldri slår feil, føler jeg, er DVD-er. Her har vi da de to favorittseriene til Pia for tida. Vi har Scorpion og Sherlock. Altså, favorittfilm eller favorittserie er aldri feil å få på DVD. Eller Disney-filmer! Eller Disney-filmer. Pia hadde vært glad for veldig Disney-filmer, men de må ha nummeret på. Kjempeglad for Disney-filmer med nummer på. Yeah. Mobildeksel. Det her er med Supernatural-tema. Og du finner utallige mobildeksler på eBay, for eksempel, som koster så å si ingenting. Der får du med forskjellige serier på, eller filmer. Du får bare vanlige, du får med dyr på. Så hvis du har en venninne som elsker ugler, for eksempel, så kan du gi henne et mobildeksel med ugle på. Hvis du har en som liker blomster, så finn et med blomster på. Du har til og med sånne som har de lommebøkene, som jeg kaller det, men det er ikke det, men sånn til kort, for eksempel, som du kan lokke igjen. Det finnes så mange mobildeksler på eBay som koster så å si ingenting, så da kan man jo kjøpe flere i gave, så kan man bytte på litt. I samme gate som det, så kan du også bestille mobildeksler med bilde på, sånn at hvis du har et kjempesøtt bilde av deg og venninna di, eller deg og kompisen, kjæresten, familien, hvem vet, så kan du bestille det på et mobildeksel. Noe annet er jo også fotogaver. Fotokalender, plakater er kanskje ikke riktig ord, men som Pia sier, lerret. Du får bilder på musematter, du får det på kopper, du får det på vesker, t-skjorter, hva som helst. Kanskje du kan gi hele familien din en t-skjorte med bilder av hele familien på, så kan det stå team, og så etternavnet ditt, for eksempel. Gøy! Lurt! Så fotogaver er altså veldig, veldig fint. Når vi først snakker om bilder, nå har vi klart å ta en fin rød tråd gjennom alt sammen her, så har vi bilder også som et forslag. Det her er et bilde jeg kjøpte på et marked i London, som er av Les Miserables teatret. Jeg elsker den musikalen her, så jeg ville ha det bildet her, for jeg synes det var så fint, og det er veldig fint å ha bare på veggen. Det samme gjelder kanskje noen du skal kjøpe julegaver til, som har enten et motiv du vet de liker, eller en by de er kjempeglad i, så kanskje du finner et fint bilde av den byen da, som de har lyst til å ha på veggen sin, eller om det er, ja, hva noe enn det er, om det er et bilde av dere to sammen som du kan ramme inn igjen litt sånn med fotogaver og sånn. Men bilder er veldig fine gaver. Jeg ville da kjøpt en ramme til det også, sånn som det her, hvis jeg skulle gitt bort det en gave, så hadde jeg kjøpt en ramme, sånn at jeg fikk ramme inn bildet før jeg ga det bort. Men det her skal jeg beholde selv, så da slapp jeg det. Så har vi puslespill.
Hvem liker ikke det å sitte en mørk vinterkveld og pusle litt med en kopp med kakao eller et eller annet sånt ved siden av seg? Jeg og Pia og mamma er i hvert fall veldig glad i å pusle, så jeg og Pia og mamma har blitt veldig glad for puslespill. Det er kanskje ikke for alle, men hvis du kjenner noen som liker det, så gi det bort. Det, altså, du kan gi dem et kjempevanskelighet, et enkelthet som kanskje ikke tar så lang tid. Det finnes jo også masse tilbehør. Du har matter som kan rulle sammen sånn at du slipper å rydde det bort hvis ikke du blir ferdig sammen på gangen. På ekstra leker så har de sånn puslekoffert. Ja. Den er helt genial. Jeg tror den er bedre enn sånn matte som du ruller sammen, for okay, da kan puslespillet bli ødelagt. Ja. Men de har en sånn puslekoffert som jeg så ønsker meg, for den var helt, helt genial. Du kan jo også selvfølgelig kjøpe et brettspill hvis det er ønskelig. Ja. Siste tingen er den her. Den skal jeg innrømme at jeg har kjøpt på jobben til meg selv. Det er da en sånn lyslenke med LED-pærer på. Det her er jo en sånn veldig nå populær ting til å bruke i bakgrunner på YouTube-videoer, men det er jo ikke alle som lager YouTube-videoer. Men det er veldig fint å bruke og pynte opp stua, soverommet. Så det er veldig, altså jeg har masse sånne lys på rommet mitt, så det er jo en veldig grei gave å gi bort. Den her spesielt er jo egentlig noe vi fikk inn sammen med julevarene, men jeg synes det passer like fint hele året, så jeg har ikke tenkt å pakke bort min. Det var julegavetipsa vi har til dere i år. Hvis dere har noen tips som vi ikke har tenkt på, så vær så snill, legg igjen en kommentar sånn at vi kan hjelpe hverandre litt. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og så ses vi i morgen for en ny bloggingsvideo. Ha det! Ding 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 ding.